Velkommen til den store hestegården fra Horse Club. Våkne opp, Hanna. Hei, jenter. La oss gjøre hestene klare. Alle venter spent på det store hesteshowet. Sarah eller Tori, hvem vinner det gyldne troféet? Det er mange gode opplevelser for alle på hesteshowet. Horse Club fra Sleisch. Nyheter i butikkene nå.